Helse og velferd hos Schau av Synnøve Walten. Boka tar for seg helse og velferd i saueholdet. Hovedkapitlene handler om forebygging i flokken, fruktbarhet og landing, dyrevelferd, samt sykdommer. Boka er beregnet på saueprodusenter, veterinærer, veterinærstudenter og andre som er interessert i sauens velferd. Med ordforklaringer og stikkordsliste. For å lese mer om boken, klikk linken under.